Hallo folkens, og hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny video. Og i dag så skal jeg vise dere hvordan jeg fikk det nye profilbildet mitt, så sorry. Jeg vet ikke om det er å gå på telefon, men i hvert fall, du må søke på fotofeed.com. Jeg kommer til å ha det i beskrivelsen, så de første ingen, ja, de må gjøre det. Og så er det den første, jeg husker ikke. Så den, ja, til, og så må du fotofi.com. I hvert fall, finn det her, og by the way, du trenger ikke å laste ned noe for det her, du trenger ikke. Ja, så må du ta en ny project, og så jeg kommer til å ha en, liksom, link i beskrivelsen for videoen jeg lærte herifra, men du må ha width og height på 500, begge, og så dp, ja, så navnet kan være det du vil, men bare tutorial, og så create. Nei, din. Ok, det jeg gjorde feil, men background skal være transparent, sånn. Så nå har du jo, så nå må du søke på radial background. Og så må du finne en her, og så må du, ja, liksom, ja, ta det i biblioteket, og så. Image. Nei, det er lenge siden jeg har gjort det, by the way, men jeg tror det var. Så nei, det var det ikke for. Open. Nei, jeg husker faktisk ikke. Men i hvert fall, jeg kommer til å ha en link i beskrivelsen for i videoen hva jeg lærte ifra, så. Ja, i hvert fall hadde jeg for noe.